Da har jeg vist her ganske enkel multiplikasjon av brøker. To eksempel her var blanda tall der jeg gjorde om til uekte brøk underveis. Og endte opp med svaret her. Så er spørsmålet. Kan dette her forenkles? Kan dette her gjøres på en enda enklere måte? Svaret er ja, som jeg skal vise her nå. skal vi først se på akkurat det samme regnestykket som øverst. En tredel ganger tre femdel. Når vi setter det på en brøkstrek på den måten her, så langt er det nøyaktig det samme som vi gjorde her oppe. De fleste av oss har lært for lenge siden at når du ganger sammen to tall, f.eks. én og tre, så spiller det ingen rolle hva rekkefølge de står i. Altså én ganger tre er det samme som tre ganger én. Hvis jeg bytter plass på de to nå, tre ganger én, da ser vi enda mer tydelig noe litt interessant her. Og det er at vi har tre både over og under brøkstreken. Og da er det faktisk lov å bare forkorte. Akkurat som hadde vi hatt en, en enkelt brøk sånn, så er det lov å forkorte sånn. Så står vi igjen med én en, endel. Det samme kan vi gjøre her. For kort Tre mot tre. Nå står det igjen ett et, et tall både opp og nede her. Når vi rekner ut det, så har vi én gang én oppe og én gang fem nede. Så Da forkorter jeg underveis i utrekninga før jeg ganger ut. Vi ser det akkurat samme svaret her som jeg fikk her oppe. Men jeg forkorter litt underveis i rekninga, mens her oppe forkorter jeg til slutt hadde du funnet tre femtendeler som svar. Ofte er er det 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 en del enklere å å å ta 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 underveis. Og også også ikke nødvendig med leddet leddet her. Du kan ta den også i det leddet her, kan den den. i uten å skrive opp den. da tar vi bare tretallet sånn og sånn. Og siden det blir litt sånn på kryss og tvers det her, så kaller vi det krysskorting. Eller kryssforkorting. Sånn. Et nytt eksempel. Da tar jeg eksemplet fra over. Det her oppe så tar jeg kun disse to der. Og skriver jeg opp fire tredeler ganger 13 fjerdedel. Her kan jeg kryssforkorte. Da hopper jeg over både det leddet og det leddet, for å gjøre det enda enklere for meg sjøl. Så begynner jeg allerede her framme, utgangspunktet, og kryss for, kortet. for Det blir akkurat det samme med tallene og brøkene. Jeg bare lar Vere skrive det på en lang brøkstrekk, for å spare meg sjøl litt arbeid. rett og slett. Fire kan kortes mot fire. Så står det igjen ett tall begge plassene. Og jeg får 13 tredeler. Det går nå an å gjøre om da, til fire og en tredel, hvis du vil det. Sånn. Hvis vi sammenligner med her oppe nå, så lot jeg være å forkorte. Og da regner vi fram til 52 tolvdeler. Og hvis du sjekker, så er det nøyaktig det samme som 13 tredeler. Men her forkorta jeg før jeg begynte å regne ut. Det er absolutt lov, og det er til og med litt lurt, for da sparer du deg en del arbeid, både tenkearbeid og skrivearbeid, og det er nå alltid litt greit.